Nei, vi får vente til i morgen. Vi får vente til i morgen. For da åpnes første lukken. Tralala. Her er det en teaser. Hvis det ikke lyses. Lukkeåpning. Overplasten, overplasten. Overplasten, overplasten. Hei. Nå stopper jeg! Det er jo 24, den øppet vi var på, nei. Her blir første dagen. Første lukken i morgen. Frida. Nice. Busa!